Jeg kan se det her. Raining. Det regner. Fylt med det her. Så vi venter bare på kodeord fra mutteren nå, så sender hun over til Western Union til han Kott, så drar han på banken. For ja, jeg måtte se passport en ting på Western Union der. Det kan jo ikke jeg gjøre. Så har Kott hjulpet meg igjen, heldigvis. Det er fordi Kott will help me. So we, at least we can get some money over. And transfer the bill over to their bank account. I have all the papers in my pocket. It's raining, so I'll write that when I come back to the house. But now we're waiting for the code word. Code number.